grunnen til at jeg går, det for at jeg løp og hentet den banen ut der. Jeg skal slå den tilbake. Ja. Nei! Starte andre økta di med å få en strekk, skal du teste hele apparatet, eller? Den kroppen her, den tåler ikke mye. Hvordan har det sett ut her nå, de dagene du har vært her? Det ser bra ut, og nå har vi ikke rekket og gjort så mye. Nå har det vært to dager imellom, liksom. Hente seg inn før det er en ny kamp i morgen, så... Vi fikk kjørt litt samhandling i dag, litt sånn, bare få gått opp litt sånn taktisk, og gutta får lekt seg litt med ball og sånt, og så begynner jeg å bli litt kjent med ansiktene her nå, og det er moro. Det er trenerteamet, forstå meg på hvordan de tenker og hvordan ting fungerer og alt sammen, så må jo få gjort de tingene kjappest mulig, så man bare virkelig er inne. Nå er det kamp allerede i morgen, så... Vi gjør ikke så mye, vi gjør ikke noe revolusjonerende. Vi skal bare være så gode som mulig på det vi kan være best på. Hvor ligger nøkkelen til suksess mot Molde i morgen? Altså, nøkkelen går mye på å ha kontroll. Vi må tørre å angripe, men vi kan ikke bli tatt på bakfoten på overganger og kontringer. Og så må vi de gangene vi blir trykket lavt være gode i boksspillet, og så være veldig opps på vendingsspillet deres. Også de små kombinasjonene inn i 16-meterne som de er gode på med overhopp og 1-2 eller veggpassninger som det heter og så videre. Så, det er trikk i lag å møte, men vi skal være litt trikk i vi også, det må jo være målsettingen. De får ikke gjort så mye gærent mot oss hvis vi har ballen ut på der. Og det, vi må tørre å ha ball, og vi må like å ha ball. Takk med trikk. Jeg ser grunnen er veldig bra ut, og så er det en god opplevelse nå. Nå er det brann, så prøv å få med den energien, og så hadde vi den kampen inntil i morgen mot Molde. Det er jo kanskje overkant av energi, da. Jeg tror det handler om at vi spiller som et lag, og så kort avstand da. Prøver å unngå for mange brudd. Det var litt for masse enkle feil mot brann som gjorde at vi måtte springe 80 meter tilbake og forsvare. Så prøv å unngå kontringen mot oss ellers, så tror jeg det er bare å kjøre på sånn som vi gjorde.